President, mitt spørsmål går også til klima- og miljøministeren. Og jeg vil grave litt videre dette med klimamålene, fordi at i Hurdalsplattformen så står det jo svart på hvitt at Norges klimamål er 55% kutt i hele økonomien innen 2030, det vil si uten bruk av kvotehandel eller andre fleksible mekanismer. Og nå uttaler statsråden at det egentlig bare er et nasjonalt internt arbeidsverktøy på toppen av det som er Norges forpliktende klimamål. Og det virker som regjeringen har et internt seminar om hva slags forpliktende klimamål de skal legge til grunn. Før påske så la regjeringen frem et tillegg til energimeldingen. Der viser man til det gamle klimamålet, ikke det nye. Før påske åpnet Senterpartiets parlamentariske leder for å utsette klimamålene eller ta i bruk kvotemekanismer. Regjeringen har ikke bedt Stortinget vedta det nye klimamålet. Det er det gamle målet Norge offisielt har forpliktet seg til i klimaloven. Og i spørretimen forrige uke så sa statsminister Støre at det skjerpede målet kun er ment for å understreke regjeringens ambisjoner, men at regjeringen har ingen planer om å melde det inn til FN. Og derfor så ble jeg enda mer forvirret da jeg leste et brev fra klima- og miljøministeren på mandag til energi- og miljøkomiteen på Stortinget, som et svar på et forslag fra SV om å sende inn vårt skjerpede klimamål til FN, så skriver statsråden at alle landene etter Glasgow ble oppfordret til å vurdere å skjerpe sine klimamål innen 2022, og dette er en oppfordring som, jeg siterer, Norge naturlig nok skal følge, og at regjeringen vil komme tilbake til dette senere i år. Og da blir spørsmålet, er dette et annet klimamål? Skal man nå sende inn det skjerpede klimamålet i Hurdalsplattformen til FN allikevel? Eller er fortsatt det forsterkede klimamålet mer et retorisk symbol for å vise at regjeringen har ambisjoner? Statsråd Espen Barth Eide. President, jeg er glad for at spørsmålet, det borres i spørsmålet, for da kan jeg også bidra til oppklaring. Det er altså slik, som jeg også svarte representanten Elvestuen, at regjeringen mener alvor med 55% kutt i hele den norske økonomien. Det er vårt tydelige politiske mål, som vi har ikke noe seminar om det. Det hadde vi på Hurdal. Vi ble ferdig med det der. Det står i regjeringserklæringen. Vi har understreket at det er det målet vi styrer etter i Norge, og vi skal planlegge for å nå det målet. Så er det slik at vi har inngått en meget omfattende og etter mitt syn svært klok klimaavtale med EU, hvor vi har en rekke virkemidler som vi gjennomfører sammen med EU. Og det som nå skjer i det som heter Klar for 55-pakken, i taksonomien, hele EUs grønne giv, er også en gavepakke til Norge, fordi at det hjelper med å løfte fram mange av de nye grønne næringene hvor vi kan bli store. Altså det betyr at etterspørselen etter karbonfangst og lagring, batteriteknologi, utslippsfri stål, aluminium, bærekraftig gruvedrift og så videre, nå, altså etterspørselen, det vil gå kraftig opp, og det gir også muligheter for kutt både i Norge og bidrag til kutt ute, som er mye større enn uten den avtalen. Og på grunn av det så har vi sagt at per nå så gjelder det innmeldte klimamål som vi har. Så stemmer det at vi og alle andre land i Glasgow ble enige om at vi i løpet av 2022 skulle vurdere om de målene vi har og har meldt inn er i tråd med det skjerpede 1,5-graders målet. Den vurderingen gjør vi, og ja, den kommer vi til Stortinget med når vi har gjort den. Men i utgangspunktet ligger jo vi veldig høyt. Altså det innmeldte målet er i internasjonal sammenheng, det er jo på europeisk nivå. En rekke andre land er ikke oppe på europeisk nivå innmeldte mål, så det er ikke nødvendigvis slik at det betyr at vi må skjerpe vårt offisielle mål. Men vi skal gå gjennom det i løpet av året, og det vil Stortinget bli kjent med, og det arbeidet er gjort i løpet av 2022. Det bringer det. President, problemet er at klima- og miljøministeren bidrar ikke akkurat til å oppklare hva som er Norges klimamål når man en dag skriver til Stortinget at man skal vurdere å skjerpe klimamålet inn til FN innen 2022, mens for en uke siden satt statsminister Støre her og sa at regjeringen hadde ingen planer om å skjerpe klimamålet og melde det inn til FN. Og det er vanskelig å forstå at man kan mene at klimamålet til regjeringen er forpliktende om man tar på alvor, når det ikke legges til grunn i tilleggsmeldingen til energiplanen, det foreslås ikke for Stortinget endring i klimaloven, og regjeringen har heller ikke lagt frem deres klimaplan som de lovte skulle komme raskt, som nettopp gir aktørene, næringsliv, industriene, også de grønne næringene, forutsigbarhet på hva som er Norges forpliktende klimamål og klimapolitikk. Så da er jo på en måte spørsmålet til statsråden, når skal regjeringen legge frem den klimaplanen for å gi forutsigbarhet? Og ikke minst, vil den da ta utgangspunkt i Solberg-regjeringens klimamål, eller dette skjerpede klimamålet i hele økonomien?
Statsråd Eide. President, regjeringen kommer til å styre etter regjeringens klimamål, 55% i hele den norske økonomien, og dette vil vi dele med Stortinget gjennom statsbudsjettprosessene i årene fremover. Det kommer etter hvert også en klimaplan, men vi mener at noe som er enda viktigere enn en klimaplan fra mitt departement, er at regjeringen i sin store kommunikasjon til Stortinget, altså statsbudsjett og budsjettprosessen, viser hvordan klimamålet skal gjennomsyre alle sektorer, og derfor så arbeider vi nå på spreng med å få til et klimautslippsbudsjett styringssystem som gjør at vi altså kan disponere alle sektorer, transport, næringsliv, industri, landbruk, samferdsel, fisk, i forhold til noen strenge og tydelige klimamål, og dokumentere hvordan vi mener at de skal oppnås. Og det vil først og fremst være gjennom statsbudsjettet, både det som kommer nå og det som kommer i årene fremover, slik at vi viser hvordan vi ligger an, og det vil være en egen tydelig kommunikasjon på hvordan vi ligger an i forhold til de målene år for år. Ybring-Edde. President, det er viktig å vite hvor vi ligger an, det er helt åpenbart, men jeg vil jo bare understreke at det er veldig viktig for aktørene, for næringslivet, for industrien, å vite hvilket klimamål de skal forholde seg til, og hvilken klimapolitikk som da regjeringen har sagt skal legges frem i klimaplanen, som kommer i årene fremover. Og det er jo nettopp den uforutsigbarheten som regjeringen nå har skapt, med å si at man har et tilleggsmål på toppen av et forpliktende mål, som da er et internt arbeidsverktøy først og fremst. Solberg-regjeringen inngikk da en forpliktende klimaavtale med EU. Vi skjerpet klimamålene våre i samarbeid med EU. Vi meldte det inn til FN. Vi la frem en klimaplan som viste tonn for tonn hvordan man skulle innfri våre forpliktelser. Og det regjeringen gjør nå er egentlig å dra klimapolitikken egentlig tilbake i tid ved at man ikke gir forutsigbarhet for aktørene. Så igjen så er spørsmålet, når kommer regjeringens klimaplan? Statsråd Eide. President, den klimaplanen som vi stemte for, og som vi var massiv støtte for i Stortinget, den ligger jo der. Men den er jo ikke ambisiøs nok, fordi at den var jo til et lavere nivå enn det som nå ligger i klimaloven, så den må uansett skjerpes. Og det jobber vi altså med på tvers av alle sektorer, og det betyr at i stedet for at man skal lage nye klimaplaner fra mitt departement, og så kommer det en samferdselsplan som sier noe helt annet, skal dette integreres i planleggingen i alle de sektorene hvor det er utslipp. Det er det som er det nye grepet, altså at dette skal være integrert styringssystem for hele regjeringens arbeid på alle sektorer. Og hvis noen lurer på hva målet er, så er det 55% i hele økonomien. Og da må jeg igjen si at det er veldig vanlig i dagens Europa at vi har altså gått inn sammen med Island i en kollektiv europeisk samarbeid som går på 55% i hele økonomien i Europa. Og så sier en del rike industriland at vi skal klare i hvert fall gjennomsnitt av det. Vi skal ikke skyve det bort på andre og fattigere land.